marca que ha hecho por mí también. Ah, marca que ha hecho por mí también. Ja, och där har den här akten också kommer väldigt så länge vi bor i begreppsvärlden i den språkliga världen så vill dessa ord ofta få för mycket betydning. Och hvis du tänker att du ska alltså men de snackar ju om att hjärnan som en slags tankefabrik. Och det aktfolk svarar på det frågsmålet, ja, hur ska jag tänka? Ska jag inte försöka tänka positivt om man ser istället för negativt? Så vi säger att det också pröva och påverka den tankefabriken. Det är steinemulig. Vi vet inga metoder som hjälper dig att påverka den tankefabriken. För den tankefabriken den pumpar ut tanker uanfansett. Och de tankarna följer till känslor uanfansett. Så det att pröva och styra tankefabriken, det är omtrent som att få ansvar för att hålla sørge för att det inte är bølger på bassängen nede på havna i Kristiansand här. Alltså det är ditt ansvar för att det inte är bølger på fjorden. Du kan godt påta deg ansvaret, men sjansen for at du lykkes med å holde et havbleike når det blåser opp, ganske liten. Det en umulig prosjekt, da. Så i stedet for å prøve å endre tankene dine, så bør du bare endre forholdet du har til tankene dine. Altså defusjonere fra tankene. Det betyr ikke at du ikke skal lytte til dem, men du skal hele tiden være oppmerksom på, kanskje stille deg et spørsmål, hvor sant er dette på en skala fra 1 til 100, hvor mange prosent tror jeg på dette? Og på den måten kan du også ta imot kritikk. Jeg kan si, du er sånn, noen som jeg opplever deg sånn og sånn. Og så kan jeg i utgangspunktet si, oi, det var smertefullt. Den tanken slo hardt ned i meg. Den vanskelig å leke med. Men for at jeg skal leke med den, så gir den 20% sannsynlighet for å være sann. Og etter hvert som jeg da ikke tilskriver så mye sannhetsgehalt, da, bare 20%, så er det litt lettere å se på den. Og etter hvert som jeg vender meg til den, så kan jeg si at det, oi, den representerer noe, kanskje den peker noe på noen sider ved meg, som jeg har prøvd brukt mye energi på å unngå. Så jeg tror jeg nå klar for å gi den 30% sannhet. Så jeg langsomt inkorporerer den i meg selv på en litt sånn måte at den mulig å håndtere. Den slår meg ikke rett i bakken. Jeg kan leke med den. Det er derfor denne metaforen med kampestein i sandkassa, altså de menneskene som tar tro på sine egne tanker absolutt, og gjerne de destruktive tankene, og de som da også tror på andre mennesker, på en ganske, andre menneskers tilbakemelding på en ganske absolutt måte, de lever i mine øyne i et pukkverk, hvor det lite rom for lekenhet, og ekstremt stor sjanse for krenkelse, og angst og depresjon. Så i en sandkasse så vil du kunne få sånne kampesteiner ned, men du er nødt til å dele de opp. Du er nødt til å prøve å knuse med de sånn at du kan begynne å leke med de. Og der tror jeg mange for eksempel humoren er denne modne forsvarsmekanismen som nettopp skaper det rommet for å tåle det som er litt på kanten, det som ikke er helt strømlinjeformet. Altså humorister med en hvis woke folk kommer til å strupe komiker etter hvert, så er jeg redd for at jeg på vei inn i et eller annet tankepoliti a la 1984, George Orwell. Farlig, altså ytringsfriheten må få lov til å bestå. Vi er nødt til å kunne ha et lekent forhold, selv om jeg er uenig med det som blir sagt. Vi må kunne, hvis ting blir så innmari tungt som kampestein, så tør vi ikke å si noe til andre. Og vi vil også. Det er rett og slett en fusjonering med andres tilbakemeldinger og våre egne tanker. Så om du har negative eller positive tanker om deg selv, det vil hjernefabrikken bestemme. Den vil konstruere og skyte ut tanker opp til 50 000 i døgnet, har jeg hørt. Og det å prøve å kontrollere de er jævlig vanskelig. Men kan du ikke bare la hjernefabrikken få lov til å produsere de tankene den vil? Og ikke nødvendigvis forholde deg til alle. Fordi du nettopp kan velge å handle på det eller ikke. Og tanken er jo ikke noe annet enn en mental konstruksjon. Et minne fra noe som hendte tidligere er jo bare et minnebilde. Det er jo ikke en virkelighet. Tanke er en tanke, en følelse er en følelse. Minne er et minne.
Og det at det går an å lide så mye I en abstrakt verden som kun eksisterer på et metafysisk plan I hodet vårt som konsepter, ideer, standarder, språk, påbud, ideologier. Det at det går an å lide så mye I en verden som dypest sett ikke den virkelige verden. Det ganske fascinerende. Men også ganske tragisk. Så dette språket har jeg snakket med språket.